Hei dere alle sammen, en kjapp video fra skogen igjen. Jeg tenkte å vise dere bare noen få ord fra skogen, og jeg tenkte å begynne med det grønne som dere ser bak meg her. Så hvis dere kommer litt nærmere, så det grønne her, det er mykt og grønt og kalles for mose på norsk. Så dette her grønne som dere ser rundt meg her, dette er mose. Så jeg kan ta litt mose og vise til dere. Så dette her, det grønne som dere ser her, det er mose. Grønt oppe, og så brunt under. Mose, veldig vanlig i Norge, trenger store mengder med vann. Og det er vel derfor vi har så mye mose i Norge, siden det regner så mye. Mose synes jeg er veldig fint. Det gjør at det blir veldig grønt, og det er veldig deilig å sove på mose. Så jeg kan anbefale, hvis dere skal sette opp et telt, finne en plass med litt mose, så kommer dere til å sove veldig godt, for dette her er veldig mykt. Så la oss gå litt videre, så skal jeg vise dere en annen ting. Jeg skal lære dere et annet ord på norsk, og det ser dere her borte. Dette kaller vi for en maurtue. Ser dere at det er en sånn haug som går opp sånn. Sånn ser maurtua ut. Så maurtue, det er rett og slett hjemmet til maurene. Her ser dere maurene som har funnet en veps. De skal spise den stakkars vepsen som de har drept. Her ser dere vepsen som er svart og gul. Så tar maurene og tar den inn i maurtua si. Så her ser vi at de sliter med å frakte denne vepsen som er mange ganger større enn seg selv. For maurene er veldig sterke. De er gode å samarbeide, så her ser vi at de klarer faktisk å dra denne vepsen oppover i maurtua si, i hjemmet sitt. Så dette er altså huset eller hjemmet til maurene. Og den går opp sånn, men den går også veldig langt under bakken. Så på vinteren så kommer maurene til å gå ned under bakken for å beskytte seg mot kulda. Så det var 2 ord for i dag. Husker dere? Hva heter det grønne her? Mose. Så det grønne som vi ser bak her, det er mose. Og så husker dere hva den haugen der heter? Maurtue. Så det er der maurene bor. Så maurene bor i en maurtue. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.